Men du har ikke så mye for å være liten på ro, og så er det masse sensere veier, og så er det en gamle dør. Det er jo mye døde for å snakke på det. Ja, heis. Åh, shit. Ja, det er faktisk særlig igjen. Men da skal vi gå her sist helg, det var mot i velferdsbygget. Ja, vi har det bygget. Ja, det er så bare det mest creepy bygget jeg ser. Sant, det synes jeg også. Og vær svært så snill gå ned i kjelleren der, for det det. Hva gjør det mer skal? Der måtte vi faktisk gå sist helg. Så. Du føler at du ikke var kommet. Ja, jeg fikk ikke det hele tatt. Det var jo på et eller annet bare. Jeg gratte du da, var det var veldig finskalt. Ja, det var verst på kommer jeg. Jeg har ikke pratet alt inn, vet du. Skal du sove, eller? Da har vi vært i sova her. Han hadde live-sending forrige helg, da. Den var jo på to uker, tror jeg det var. Da var jo NGH her, for å se det. Ja. Og da fikk jeg på live-sending. Jeg skal gå rundt og lukke. Skal vi ikke prøve på oss? Skal vi ikke prøve på oss? Nei, det er ikke du. Jeg sa ikke hjemme. Ja, det var ikke mer her. Er vi på enden nå? Ja. Å, Gud! Å, da var det jo. Det skulle vært når det kjeller og mamma her, altså. Det må jeg ikke gjøre. Er det noen av dere sensitive? Og tenk hva han visste på. Er noen av dere sensitive? Ja. Ja, ja. Det er jo akkurat det. Jeg er ikke så sensitive. Nei, men jeg er bare litt skeptisk. Jeg er ikke skeptisk enda. Nei, men det er ikke noe fare her. Ja. Du er tryggere enn her. Ja, det er disse folkene. Det skal jeg glemme. Mm. Ingen fare. Det er bare et hus. Det er jo det. Hva slags hus er det om dere nå? Det er cirka samme reaksjon som du fikk. Jeg har ikke lyst til det. Kan du gå og ta på den der? La meg være i fri, og så gå og ta på den antennen. Akkur. Det er veldig kaldt, da. Dere merker det? Ja, det er veldig kaldt. Mer og mer. Og plutselig var det helt... Nå var det rett at det var i denne enda byggen. Mm. Ja, på følge at det er noe som går før oss. Åh, oh, nå er det kaffet her. Skjøpere, ja. Altså, her får hun meg nå. Ja. Mm. Det er mye så lyske rundt her. Ja. Kjenne hva hjertet bare går. Kjenne hva så tung i hjertet. Ja, det er bare det som blir, ja. Ja. Jeg får en hatt av den, men jeg får stå av den. Er det grader som har gått opp den der? Yes. Som får den der grader. Ja, det er veldig mange der. Har du vekket noe? Det var klokka, ja. Det var ikke dette klokka, det var bare en alarm. Sorry. Det er fort, det er kanskje lydløst. Jeg kan eventuelt ta fram det andre. Er det ikke det for å vette? Ser du om det? Men hun tykker han er sånn at du forteller litt om henne for henne.
Hvordan du vil styre? Ja, ja. Ja, disse lysene, de går på energiene ja. Til ghoster. Ja. Og de kan manipulere dem hvis de vil. Men hvis de ikke vil, så trenger de ikke... Nei. Det derfor vi spør dem om de kan ta på dem og sånt. For hvis de ikke vil, så vil de ikke spike opp. Den der har jeg aldri hatt med hjelmen. Den har jeg hatt med hjelmen hjemme som jeg. Jeg bare finner strømledning i veggen. Jeg har en portal, en portalvokter hjemme. Nei. Og så har jeg noe inn på sønnen min til rom. Så jeg ikke vet ikke det. Helt rart å stå morgen til den gangen. Ja, det mange som ser på. Jeg kjenner jeg måtte snu meg. Ja, men det en som lurer rundt ja. Hjørnet, enten rett bak oss eller rett for noen som går. Jeg kjente også det. Ja, det siste, siste rommet der. Siste rommet der. Ja, den, den har vi ikke før fått noen gang. Så går vi ut også. Jesus! Er det noen her som vil snakke med oss? Hei. Hvordan mange er det her? Åtta? Sånn sikkert hørt. 16. 16. Hei. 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 Er det noen som har lyst til å kommunisere? Nei. Du så jo ikke, så du kom ut bare ikke. Kom ut fra den veggen der, og så bare... Det jo ikke skikkelig året, for å si det. Jeg kom ut fra veggen der, og så gikk han mot deg. Ja, det hadde ikke vært døren opp. Vel der, liksom. Ja. Ja, akkurat så stolen der borte. Ja, det er bare henne i veggen. Ja. Ja. Jeg la ut bilder av det. Jeg viser det til å ta det. Ja, ja. Slutt med deg. Så du ikke på det? Her var det creepy. Det gjorde du. Det var det fordi jeg så deg ikke. Tenk å jobbe her, og så kommer du sent om kvelden og skal hente tingene dine inn i skapet. Alle disse båda hadde fått noen som ble dømt. Vi var her en gang, og da var det noen som ble dømt. Ja, og det var på her. Ja, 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 det er ikke gøy. Kan dere ta på noe en gang til?
Bare ta på meg. Jeg mener det. Det gjør ingenting. Bitch. Ok da. Sorry. Synes du vi bråker mye? Gå vekk. Ja. Ja, du er ikke. Nei, merker jeg ikke mørkt. Nei, nei. Det var vei der oppe, som en angrep til oss. Det ble lettere og lettere, men ikke. Nei. Hvordan kjelleren da? Det helt ofte der kjelleren på den siden. Hvis du går ned og ser opp, der synes jeg ikke. Under der som er vei. Jeg synes det var mørkt. Ja. Vil du at vi skal gå i kjelleren? Nei. Nei. Er det noe vondt i kjelleren? Det er det kjelleren med gitter. Det går i kjelleren. Var ikke det med cellen? Det er kjent om jeg er inne i cellen til bildet. Det er gitter. Skal vi gå ned i kjelleren? Nei. Da går vi i kjelleren med. Ja, ja. Det var ikke det han som vi svarte oss opp på lov. Jo. Hva satan kaldt! Det var det kaldt, ja. Og se! Nei, det er ikke telefonen. Du, har du den på? Nei, han er på flymodus. Han spiker som bare det når du... Det er bare sånn som det. Det kjennes ikke helt av. Ja, det var dritt. Ja, det er så rart. Du skulle jo ha nesten fått meg den pappen bort. Jeg kan ikke tenke på alt. Jeg kan ikke gå så ivrig, og så bare spurter jeg går der. Sorry. Jesus! Det sånn typisk... Det var nesten sånn at det er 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 sånn at Hei, hei da. Ja, det er jo det. Faen, så skjøtt her. Sånn stor er det med kant. Jesus. Bytter du noe, en av seg først, den klarer ikke å få musikkene, den klarer ikke å få seg forstått. Nei. Da ble den bare spent opp i sengene med liggere, den skinnregler. Og der fikk den ligge etter dagen etterpå. Ja. I sin egen piss og ut. Ja. Det er godt, vet du. Åh, det er god å måtte lese. Men det er jo faktisk gøy å... Nei, hva sier du? Du har skuttet kamera, men du lyser ikke. Hva lyser du? Det blir ikke. Ja, men han har vært lenger borte, sånn ja. Ja, men... Nei, han er gjerne. Ja, men han... Jeg sto og pratet til deg nå, da var han hele lyset borte. Lenge. Jeg filmer henne, så da... Unnskyld meg, men hvor er jentungen henne? Marie? Oh. We lost somebody. Oh. Oh, her oppe er det kaldt. Det er ikke det flytter seg nedover. Ja, kjenner du det? Ja. Oh. Sart, altså kaldt. Det er masse på dår. Visst jo nettopp. Skal vi klippe her? Akkurat her skal vi klippe her før du, da. Ja, men det var bare det var litt fast. Ja, men det var fint. Ja, jeg har følt meg det vært det. Akkurat her, faktisk. Akkurat her, ja. Men det var nok ikke det i et halvt kroner. Ja, men hva så? Sett opp rempodden der nede. Skal jeg ta den? Skal jeg gå bort der, se så hun så...
hvor du så det henne? Akkurat der med den døren som står ut. Ah, fy faen. Der, så den døren sånn når jeg gikk forbi. Jeg mener det. Jeg Når jeg lider bak meg, så jeg går bort her igjen. Er det noen som kan gå bort og ta på denne skinnende metallstonga der borte? Og få denne lille boksen vår til å lage lyd? Ja, det var veldig kult da. Ja, faktisk. Ja, jeg sender det til en sted. Kan noen gjøre sånn som dette her? Det er bare det her. Du tar det. Det er bare det her. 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 Det er bare det
Ja. Er det ikke de gammel? Ja. Helt er det også. Det gjør det. Nei, gitter han er denne bakten selv. Men det er det ikke. Bare toaletter og sånn. Ja, det kan være sånn en dusjområde her. Se det gamle sikringsskapet. Wow. Wow. Ja, det ser det bra ut. Her er det bra. Men er han søkig da? Han er tall, man. Nei, vi er bra. Shit. Kalt og godt der også. Ja. Det er så kult å se for hvordan det var liksom, alle disse gamle... Ja, det var high-tech en gang i tiden. Ja. Ja, tenkte. Maskinen kom igjen, ja. Det var... Ja, det er så fint. Det var meg det som syns om det. Ja. Tenk så nydelig. Fy fader. Jeg bare skal slutte. Ja. Så må jeg den norske kvelden oppe igjen. Her er det. Her er den lyden. Ja, er det sånn... Hæ? Nei, du fikk det innerste rommet. Den med enkeltsenga inni. Vi er på en liten rundt. Det er jo noen lokale kjenninger her, så de viser oss rundt. Vi har også noen lokale kjenninger her, så jeg tror de viser oss litt rundt. Hæ? Altså, et sånt? Ja. Ja, nå er jeg passerer det snart. Det er sånn. Ja. Når du kjenner hva de rommene her ble brukt til? Det er ikke så mye her nede. Ikke her nede. Eneste er maskinrommet, egentlig. Utenom det så har jeg ikke... Det er du kastet litt
rommene her, kjenner du ikke det? Nei, jeg vet bare at det var sånne fengselscellene her med gitter foran. Ja, det må ikke jeg finne. Jeg vet, vi ser dem fra utsiden, med stor soggebuss ja. Tidligere i dag. Mm. Og det er på den siden, og det er på den siden. Ja. Så, men hvor det stemmer, kommer det? Er det helt i den enden? Den er på hva? Nei, han skal være her en plass, og så litt lenger borte der. Men vi ser dem hvis vi... Bare tror jeg så tror jeg finner de. Du vet, det har vært sånn steller her nede, engstelsteller. De første som kom her var jo veldig farlige. De var ofte mordere og ikke sotrene. Ja, men de bor jo alle sammen i en kant. Ja. Jeg bare føler at det hadde vært sånn operasjonsrom eller inn og vinduer, hvis du skjønner. Det kan godt, ja. Lobotomeringsrom. Ja, så kan vi forandre på det også. Observasjon, altså at de har hatt noen litt mye belter på noen måter henne. Her er det, det har vært... Det er trinsikker her da, som jeg kan gjøre for å være trinsikker. Ja. Hun er vild nå! Du er litt fancy ut av den tiden. Ja, den så litt fresh ut. Men du... Der er en drap. Jeg har ikke sett denne gitteren, og det er jo det. Kanskje med balsleven på oss, ja. Nei, det er gitter. Ja, det har de revet ned litt, men det er jo gitter igjen. Ja, det er jo på prison break. Ja. Jeg ser her, og det er bare mannfolk her. Ja. Ja, de tror jeg er veldig mer stopp egentlig for at ikke folk skal gå inn. Du ser at det er tre og nye skruer. Jeg har bare sagt at det er gitter fra vinduet nå. Det er tre og nye skruer. Det er jo det samme til den går. Nei, nei. Jeg tror ikke dø, men... Jeg kommer nok ikke da. Det var gitter. Hvor mye det er fra, tror du? Ja. Jeg kan ikke si at det merker så veldig nede her.